Thomas og jeg skulle kjøpe et rødt eple. Men oi, se den gule der. En melon. Jeg tar den i stedet, ja. Da blir mamma glad. Men en kjempemelon. Den skal jeg ha. Her var det mye godt her. Utvalget i våre frukt- og grøntavdelinger kan overvelte alle. Men med så lave priser og mange gode tilbud har du råd til å leve sunt. Coop Oppsupermarked. Alt på ett sted.